fekk borde finnje innleid og i alla nye støvene tja taks og innleik for omrøtta skatta malnum. Ta halta Paul Mikkelsen landsforsmøver og Aksel V. Johannesen løkmøver som i dagsens blæ sier sinne hoksan om nek for omrøtta skatta malet tja eik. Vi tar eisen i et lesa brev fra Jørn Astrup Hansen og i blænum i det. Av tema sier noen vidtjera vidtstøvene tja utlendingon i fergen vidtfæra om etter om nek for omrøtta malet om jaga læreren som etter ætna døma skal ha landen om kvar jeg løte. Og vi tar oss av en føreskan mann, hvers kona kjent heim etter til sitt heimland, til hun slipper ikke at være i følgen. Vi tar oss utrått, vi tar oss politikk, og vi tar oss mentene sjøer, og så har vi sjøvende spuskutlommene fra Høgna Djurås her av Bergsøyene, og i blæmen som kommer av gøtene i kveld.